Velkommen, Liv Birgit Hansen fra Bærum kommune. Tusen takk for det. Jeg skal si litt om et konsept som Bærum kommune har utviklet sammen med Husbanken. Si litt om bakgrunnen og ideen for at vi startet den prosessen. Det var at i Bærum så kartlegger vi alle fra de ca. 12 år gamle behov for omsorgsbolig når de kommer i en alder at de skal flytte fra familiehjemmet og inn i bolig. Pleie og omsorg meddelte at de hadde behov for ca. 200 nye omsorgsboliger neste 10 år. Det er et stort løft, og vi så at det vil bli vanskelig i forhold til drift. I hvert fall med de små enhetene til 4-6 enheter, det var helt umulig. Det ville vi ikke klare. Samtidig så hadde vi en politisk sak der politikerne sa at de ønsket at vi skulle finne en modell for å tilby rimelig bolig til førstegangskjøpere. Vi hadde også en politisk sak der politikerne besluttet at i alle nye omsorgsboliger for utviklingshemmede så skal brukerne få lov til å velge leie- eller eiemodell. Senere skal det utvides også til omsorgsboliger for eldre. Bærum kommune har en knapphet på tomter. Det er høye tomtepriser. Og hvis vi skal ut og kjøpe tomter, så blir det konkurranse med private aktører. Vi hadde en tomt som kunne egne seg i Valleveien i Bærum, ligger nær offentlig kommunikasjon. Så gikk vi til Husbanken og sa at her skal vi bygge 24 omsorgsboliger til utviklingshemmede. Og Husbanken steila. Det var helt uaktuelt. Vi prøvde oss på 18. Husbanken sa nei. Så visste jo at vi ville sannsynligvis få tillatelse til 12. Men det var da direktøren i Husbanken sa vi utfordrer oss til å tenke nytt. Ikke tenk på noen regler overhodet, og det var en utrolig spennende oppgave. Vi startet en innovasjonsprosess, et workshop med Husbanken og mange andre deltakere som hadde med en arkitekt, politikere, representanter fra helse og sosial, pleie og omsorg, brukergrupper. Og det var en veldig morsom reise, og vi sa også det at vi skulle bruke Husbankens virkemidler inn i konseptet. Altså så grunnlån, startlån og investeringstilskudd. Alle omsorgsboligene skal bygges med tanke på å oppnå investeringstilskudd og ikke utleietilskudd. Vi ønsker et samarbeid med private aktører. Og så måtte vi også tenke økonomi i konseptet. Det må være salgbart. For hvis ikke, så nytter det ikke å lage et boligprosjekt. Vi hadde masse avklaringer som vi måtte se på. Altså hvordan komme i kontakt med private aktører. Salgsgjennomføring, valg av næringsmegler, vi måtte se på offentlig anskaffelse, tilbakekjøp av omsorgsboliger til fast pris var en forutsetning. Vi måtte se på organiseringen, vi ønsket forbud mot utleie, og da var borettslagsmodellen å foretrekke, også på grunnlån, at vi ønsket grunnlån i Husbanken, på grunn av finansiering for kjøpere. Vi måtte se på utforming av vedtektene, for vi ønsket å lage vedtektene før vi gikk ut i salg. Altså, vi binder utbygger til å bruke våre vedtekter. Vi skulle ha intern forkjøpsrett, slik at beboerne kan bo der i ulike livsfaser, fra førstegangskjøper til barnefamilier, til kanskje du en gang du blir alene igjen. Vi måtte se på tildeling av omsorgsboliger. Det skulle være kommunalt vedtak, boligmiks, krav til fellesarealer og personalfasiliteter. Vi satte et krav til at Bærum kommune skulle eie personalfasilitetene til omsorgsboligene, fordi vi ville ha full styringsrett. Vi måtte se på arkitektonisk utforming. Dette kravet om det, kommer litt tilbake til det.
og vi setter krav til samarbeidspartner. Målet med konseptet det er å skape et inkluderende fellesskap mellom mennesker uavhengig av alder og funksjonsnivå. Et boligprosjekt der flere målgrupper bor sammen i ett borettslag, både yngre og eldre. Kommunens behov for omsorgsboliger måtte ivaretas, og vi skulle tilby rimelig bolig til førstegangskjøpere under 35 år. Et annet viktig moment er at konseptet skal forebygge ensomhet og bidra til aktivitet. Jeg tror den største frykten mange mennesker har i fremtiden, det er ensomhet. Og vi vil lage et godt boligkonsept der flere bor sammen. Som vi sier at det skal være nødt til å ta hensyn til økonomi og etterspørsel i markedet, da satte vi et krav til at 50% av boligene må selges i det ordinære markedet. Det er også for å oppnå inkludering og normalisering. Vi startet da med den tomten vi hadde i Valleveien 146, som vi ønsket å bygge 24 omsorgsboliger for, som Husbanken hadde sagt nei til. Vi så at den hadde et potensial på 60-70 boliger. Vi sier da at prosjektet skal inneholde 2, 3 og 4 roms leiligheter og familieboliger for å oppnå et mangfold av beboere i samme borettslag. Her sa vi at her skal det være 16 omsorgsboliger for utviklingshemmede. 12 skal ligge rundt en base over 1-2 etasjer. Og 4 skal ligge spredt rundt i øvrig bebyggelse. Jeg bare gjør oppmerksom på her at i forhold til kjøp og omsorgsboliger, så er det særskilte boliger og omfattes anskaffelsesforskriften. Men vi fant et unntak som kom 1.1.2017, paragraf 6.2. Går ikke gjennom det nå, men det er såkalte blandede kontrakter. Og det er der vi fant løsningen, så det var fint. Så sa vi at 12 leiligheter skal selges til førstegangskjøpere under 35 år, med 3 års botid i Bærum, eller arbeidssted Bærum. Vi har vært i kontakt med noen banker som sier at de er positive til å se på om 15% rabatten kan tilfredsstille egenkapitalkravet. Så sier vi at de 3 familieboligene de skal selges til økonomisk vanskeligstilte barnefamilier. Helse og sosial skal plukke ut 3 barnefamilier som skal få 100% startlån og etableringstilskudd til å kjøpe disse boligene. Og de vil bli fulgt opp og sørget for at mor og far kommer i jobb. Kommunen kjøper et fellesareal totalt på 150 kvadratmeter, noe til omsorgsboligene og til felles for hele borettslaget for alle, og det er selvfølgelig for å lempe på kostnadene til kjøper. Vi setter også krav til eiendommen ved salg. Jeg vil bare si at når vi la ut tomten til salg, så satte vi jo da vilkår. Og kjøpere må også følge opp og informere oss underveis i prosessen. Vi satte krav til at det måtte være en utbygger som var solid. Ikke en engangsutbygger med 100 000 i egenkapital. Han måtte vise til gode resultater, og han må vise fremdrift uten markedsrisiko. Fordi vi må ha fremdrift, og også i forhold til feil og mangler, at ikke en utbygger som forsvinner når prosjektet er ferdig. Det var et AS, men da krevde vi garanti fra morselskapet, som er en solid aktør. Så vi sier at konseptet skal være et foregangsprosjekt i regi av Bærum kommune og Husbanken. Det er avgjørende at prosjektet får høy kvalitet i arkitektur- og materialvalg, slik at det blir et forbildeprosjekt. Institusjonspreg aksepteres ikke i materialvalg, utomhus
og arkitektur. Svalgangsløsning med lange korridorer ønskes ikke. Vi har nå en dialog med kjøper at han ønsker svalgangsløsning. Men vi kommer til å stå steile at det vil vi ikke akseptere. De har jo også økonomi i prosjektet, så de tenker på økonomi og marginer, og vi tenker på det beste for de som skal bo der. Det behøver ikke være noen motsetning, men vi har en liten diskusjon. Bygget skal også oppføres med materialer som har et langt livsløp for å redusere driftskostnader for beboere. Utbygger. Altså, vi la ut tomten til salg i markedet og på en kontrakt. Og så skulle vi ha en kontrakt til der kommunen kjøper 16 omsorgsboliger, personalrom, fellesrom, garasjeplasser i en egen kontrakt. Og vi skal ha fastpris uten indeksregulering. Altså, vi setter vilkår ved salg av eiendommen, vi styrer utbygger. Litt om finansieringen. Vi har borettslaget skal finansieres med 75% grunnlån i Husbanken. Vi jobber nå med Husbanken og ser om vi kan få det på 50 år. Det vil da bli veldig rimelig boliger for kjøpere. Vi skal ha IN-ordning, altså individuell nedbetaling, altså de som da får en 100% finansiering andre plasser kan innfri sitt lån. Kjøpere av omsorgsboligene, de får rabatt tilsvarende investeringstilskuddet Bærum kommune får fra Husbanken. Det er bare kommuner som kan få investeringstilskudd, men en kommune har lov, ikke lov til å videreføre investeringstilskuddet, men en kommune har lov til å gi en rabatt. Så var det jo disse familieboligene, det sa jeg, de skal jo få startlån og etableringstilskudd. Helse og sosial vil også sette inn en koordinator i prosjektet i ett år for å aktivisere, for å få dette til å gå, liksom sånn for å få et godt bomiljø da. Ja. Og så blir det prisregulering, både for omsorgsboligene og for rimelige boliger til førstegangsetablerere. Det er jo for det at førstemannen ikke skal stikke av med hele gevinsten. Rabatten skal følge boligene hele veien, og skal justeres i henhold til indeks for Eiendom Norge, for Asker og Bærum, og ikke KPI. KPI kan stige selv om lokal boligmarkedet faller. Vi har stjålet litt av modellen fra OBOS Bostart, men i OBOS Bostart så har jo OBOS forkjøpsrett ved angangsomsetting og kan da ta ut gevinsten. Det gjør ikke vi. Her skal rabatten følge boligen. Si litt om økonomien i prosjektet. Vi har jo solgt, det var veldig stor interesse når vi la ut eiendom for salg. Vi kan si at alle de store aktørene i Stor-Oslo ønsket å være med. Vi fikk vel inn 12 skriftlige bud. Noen hadde jo nesten tegnet ut hele konseptet. Vi oppnådde en pris på 105 millioner kroner for den tomta på 6 mål. Det sier jo også litt om prisnivået i Bærum. Vi inngikk en kontrakt av de 16 omsorgsboligene og personalbas og fellesareal og parkeringsplasser på fastpris på 87,3 millioner kroner. Vi har fått forhåndstilsagn fra Husbanken på 27,3 millioner kroner. Det blir et resultat for kommunene på 45 pluss. Altså 45 millioner. Hvis vi hadde bygd disse boligene på egen tomt, så hadde det vært byggekostnad for oss på hvert fall 96 millioner, og så trekker det fra investeringstilskuddet, så det hadde kostet oss 69 millioner kroner. Men for å kunne gjøre det greiene her, så må du ha en egen tomt, og du må regulere den, sånn at du selv som kommune tar ut reguleringsgevinsten, og at den ikke går til utbygger alene. Og så har jo politikerne bestemt at vi kan selge boligene til brukere, hvis da brukere av omsorgsboligene velger å kjøpe,
så har jeg antatt den prisen til 48 millioner. Så et mulig resultat for kommunen her vil ligge på 93 millioner kroner i pluss. Bærum kommune har et kjempestort behov for omsorgsbolig, både for eldre og utviklingshemmede. Behovsanalysen for omsorgsbolig for eldre er dramatisk. Den er veldig høy. Hvis kommunen skal bygge så mange sykehjem og omsorgsboliger, så vil vi ikke klare driften. Vi skal se nå på om vi har kartlegger tomteporteføljen og se om vi har tomter som kan egne seg til flere slike prosjekter, og da med omsorgsbolig for eldre. Og vi ser at dette konseptet kan finansiere en stor andel av kommunens behov i en 10-20-årsperiode. Samtidig som vi kan tilby rimelige boliger til førstegangskjøpere under 35 år. Det var kinderegget. Så bra. Ja. Er det noen spørsmål? Ja. Ja, vi er i eiendom da, og bolig, så er vi så heldige å ha markedskompetanse. Vi har juridisk spisskompetanse, og vi har også ansvar for Husbankens virkemidler. At vi har ansvar for Husbanken samarbeid med Bærum kommune, da, som vi satt med hele kompetansen in-house. Selv har jeg jobbet med boligmarkedet i cirka 35 år i privat før jeg kom inn til Bærum kommune. Trude? Ja, takk. Dette var veldig spennende og veldig relevant for oss. Kan du si litt om hva det var som gjorde at du fikk Husbanken med på kroken? Hvordan fikk det? Ja, så må jeg gjenta det for de som hører på, følger med på skjermen her. Altså, hvordan fikk dere Husbanken med på kroken? Det er ikke alle som opplever det som like enkelt. For å si det sånn, vi har alltid hatt et godt samarbeid med Husbanken. Jeg har aldri sett det som en utfordring, og vi har hatt mange gode møter med Husbanken. Husbanken skjønte vårt kommunens utfordring i forhold til kostnader, og at ikke vi kunne sitte og drifte og bygge 4-8 enheter med det kostnadsnivået. Så vi hadde jo mange møter med Husbanken, og var jo da så heldige da, å få den utfordringen fra Husbanken om å tenke nytt. Ja, et spørsmål til. Miksen der? Jeg foresvever meg at privat utbygger med såpass hard styring, at den vil legge seg bak. Ja, du. Hvordan er miksen mellom kommunen og den private? Du, vi var ute i markedet og solgte på det åpne markedet, brukte næringsmegler og hadde vilkår som lå ved salgsprospektet. Ikke sant? Jeg leste jo opp noen av de i stad. Sånn at de visste jo at det skulle være en pilot, og at de måtte rapportere til Bærum kommune underveis, og at de ville bli styrt. Men jeg tror de synes dette her var veldig spennende, og jeg tror at mange utbyggere ser at dette er tiden med sånne boligprosjekter, og de hadde lyst til å være med på den reisen. Og jeg ser nå, jeg har jo hatt dette innlegget her for kanskje 20-30 kommuner snart, og jeg ser det er jo flere nå som skal realisere dette konseptet. Og det er jo selvfølgelig også en, som jeg sier til utbygger, om du ikke tjener så mye penger, så får du i hvert fall en jæklig god markedsføring. Det er fint. Vi har en ved mikrofonen her. Får vi lyd på den? Ja,
Dette er veldig interessant. Vi holder på med noe av de samme tankene i Kristiansand, som er en by på størrelse med Bærum. Og et spørsmål er jo dette med momsrefusjon i et sånt prosjekt. Er det noe, vil hele prosjektet være klarert for momsrefusjon? Og det andre er litt, du kan si litt om dette med kommunens arbeidsinnsats i prosjektet. For det er jo noe vi diskuterer her, hvor mye arbeid kan du legge i det i forhold til at det er markedskrefter inne i bildet også. Når det gjelder moms, så får du ikke momsrefusjon her, for da må det være 80% av boligene være omsorgsboliger. Vi har jobbet mye med moms, og for det at vi har tre modeller som vi bruker nå til anskaffelse av slike omsorgsboliger. Så jeg har ikke tenkt å komme inn på de to andre, hvor du får momskompensasjon. I dette konseptet så får du ikke momskompensasjon. Helt sikker på at både Øvre Eiker og Kristiansand vil snakke mer med dere. Men det er bare til å ringe. Veldig bra. Vi skal gå til pause straks. Tusen takk, Liv. Veldig, veldig spennende.